Hei alle sammen, jeg er Nora. Konfirmasjon i Norge er det å markere overgangen fra barn til voksen. Konfirmasjon kommer opprinnelig fra kristen tro, men i nåtiden kan barn i Norge velge om de vil ha en kristen eller humanistisk konfirmasjon. I denne timen kommer du til å lære om den norske konfirmasjonen. Hvor gammel pleier en nordmann å være når han står til konfirmasjon? Vi vil vise deg svaret på slutten av denne videoen. Konfirmasjon er et overgangsritual, et sakrament eller en bekreftelse av konfirmanten. I Norge kom konfirmasjonen sammen med en kristne tro. Fra 1736 og helt til 1912 var konfirmasjon en tvang, så alle måtte konfirmeres. For å kunne bli konfirmert kristelig i Norge, må man være døpt først. Velger en nordmann kristelig konfirmasjon i den norske kirke, følger konfirmanten en rekke gudstjenester og undervisninger som foregår i klasser, grupper og på leir. Den kristelige konfirmasjonen er en forbønnshandling der kirken bekrefter løftene som gis av Gud i dåpen. I Norge har man også muligheten til å ha en humanistisk konfirmasjon. Før selve seremonien tar konfirmanten et kurs. Dette kurset går over flere uker og består av undervisning i etikk, livssynsspørsmål og samfunnsspørsmål. Denne undervisningen skal få ungdommen til å forstå etiske verdier på humanistisk grunnlag. Etter selve seremonien er det selskap for konfirmanten. I dette selskapet holder familiemedlemmer taler for konfirmanten, og konfirmanten selv holder også en tale. Etter talene blir det servert mat på koldtbord, og konfirmanten får presanger. Vanlige presanger er ofte bunad, penger eller smykker. Og nå skal jeg gi deg svaret på den tidligere spørrekonkurransen. Hvor gammel pleier en nordmann å være når han står til konfirmasjon? En som skal stå til konfirmasjon i Norge, fyller som regel 15 år det året konfirmasjonen skal holdes. Dette gjelder både konfirmasjon i den norske kirke og humanistisk konfirmasjon. Hva synes du om dette kurset? Var det spennende? Har du konfirmasjon i ditt land? Legg igjen en kommentar på norwegianclass101.com. På gjensyn!